Ja, og vi gjorde det som vår Herre. Vi bygde først, og så tegna vi etterpå. Her har vi da en Subaru bilmotor på 1600 kubikkcentimeter. Den er jo litt liten, men når vi ikke letter så alt for høyt, så går det jo bra. Og her har vi en bakende ut av en Datsun personbil. Det er det som ligner sterkt på båtutstyr. Ja, det stemmer nok. Her er propellhuset til en 40 hester Mercury på ens motor. Ja, det er styring av halvrotor. Og så har du stikka. Den er vel følsom? Ja, den, det skal ikke noe mye røres. En tom til hver side holder stort sett bra det. Her har vi stramming ut av drivløyma. Ja, jeg har jo alltid hatt lyst til fly og flyging i hele livet. Og når vi fikk rotorblad og forskjellige andre materialer, så var jo tanken der jeg begynte å bygge. Og jeg begynte vel i 88. Og det tog jo etter hvert fem år. Det ble jo mer og mer, og tullet jo på seg, så det har vel kanskje vært en 3000 timer til nå. Er det byggeperioden, eller er det flygingen som nå blir artigast? Nei, det er vel byggeperioden som er artigast. Det er jo helt sikkert. For å se om man klarer å få det til. Det er noe som heter sertifikat for flygere og sertifisering av fartøy. Har du alt det i orden nå, eller? Nei, det har jeg ikke i orden. Sertifikat, det vet jeg ikke for å se, men til nå har jeg jo lært meg selv det lille som jeg løftet opp. Og sertifisering, det er jo mer som et eksperiment, så det må jo ombygges avskillig mye for å gå den veien. Men kunne jeg godt ha holdt på mer med det. Men man må jo begrense litt.